Школа овек. Детвагу шли. Men jeg kan ikke begripe hvem som kjøper Se og Hør. Når folk ser blad, så sier de, jeg har aldri lest det før. Men allikevel så vet de alt som står på side 12. Når Nordhusen tar badehåndkle over Bustenskjold. Og der Negård ut av ildseng, og Maurstad inn igjen. Og Josef i en salig saus av pils og uppertenn. Og der har vi Siem ned på Sørlandet, og Tallau oppe i nord. Og så Ruste, som har flyttet inn på hjemmet til Lamor. Ja, han var jo forlovet, han, vet du. Ja, men så fikk han ikke lov av mor. Nei, det han var jo ikke mer enn 68 år heller, så jeg er enig med mora hans, ja, at man bør være moden før man gifter seg. Og så klaverkongen Bekkelund, er overmoden han. Den reneste kong Faruk, både i venstre og høyre hand. Og nå er det altså Vardun som er haremstoppen hans. Så nå ruller ned gardina og går løs på ungarsk dans. Og denne verdenssensasjonen setter Se og Hør på trøkk. Det er ikke noe nytt at gamle gubber får et røkk. Det må da være noe som heter privatlivets fred. Jeg har ikke lyst til å se lille Babs trekke strømpebuksa ned. Nei, det er så pen jente som hun er med strømpebukse på. Jeg ville ikke likt å se bestemora mi i Playboy. For jeg får ikke snakke om Se og Hør. Men nå må han Håvik slutte med å lage sensasjon. Det er ikke noe nytt for meg med kjøtt fra Christian Moen. Jeg har aldri spist så mye fin biff i hele mitt liv etter at jeg ble kjent med han. Og at Tusberg hadde fiasko med den der Haglemoen og er ubegavet er vel ikke nettopp noen sensasjon. Og det er farvefoto større enn gisseldrama i Iran. Bare grannemanners prøveskifte stilling på divan. Hele hennes 50-årskalas betalte Se og Hør. For å få bilde av at hun ble fylt til ripa med likør. Men det er vel ikke nødvendig å stå i Se og Hør. Bare på grannmannen av det er nok av dem som kunne stå der da. Men det verste av det hele er når blad lager fest. Og han Håvik står i barn og spør hvem som drekker mest. Hele TV-sporten står i flokk og skvelper i en krok. Og han poeten Arne Hestnes flyr omkring og selger bok. Det er Sparbåd, det er Bjørgan, Ole Paus og Per Asplin. Og så Harald Heide Steen som nå har gitt seg helt med vin. Han har reist ned til Wien, han, for å være litt i nærheten av ordet. Da. Det er nå det da. Ja, nå mangler vi bare Wesenlund. Han vil ikke være med. Han har boykottet det hele. For han har ikke noen suksess. Men det er jo ikke noe nytt, eller hva er det i Sandefjord og hørte på den der?